Hei, mitt navn Espen Andersen. Jeg skal snakke litt om organisasjonsnettverk, altså nettverk innad i organisasjoner, i forbindelse med et kurs vi skal holde på BI. Det er et kurs der man kommer inn helt som en ledergruppe. Så skal vi bruke en dag til å snakke om hvordan man kartlegger og forstår nettverk og betydningen av disse. Så blir det en pause på en 3-4 ukers tid, hvor vi bruker tiden imellom til å kartlegge de enkelte organisasjonene som er med på kurset. Og så blir det en dag til slutt hvor vi skal tolke resultatene og forstå hvordan de kan brukes. Jeg skal vise noen få foiler som illustrerer noen av poengene her sånn, for at man får forståelse for hva vi har tenkt å drive med. Så la oss begynne. Organisasjoner og nettverk og ledelse er ganske kompliserte ting. Jeg har jobbet en hel del med å veilede ledere av tekniske elementer, særlig innenfor organisasjoner, og har gjort meg den erfaring at mange ledere, etter at de har blitt forfremmet opp til et visst nivå i organisasjonen, finner ut at det som gjorde at de hadde suksess med å komme dit de er ikke det som kommer til å hjelpe dem videre. Og særlig ett element er et problem, nemlig det å forstå og måtte forholde seg til andre grupper enn den man selv tilhører. Når man kommer opp på et visst nivå i organisasjonen, så må man forholde seg til mange andre mennesker som kanskje har andre preferanser, andre måter å kommunisere på enn man selv har. Særlig tekniske ledere undervurderer ofte dette, og forholder seg på en mer formell måte til og forsøker da å bruke formelle kommunikasjonsveiene i organisasjonen. Så er det slik da at organisasjoner består av mange nettverk. Noen er synlige, og noen er ikke fullt så synlige, men hvis du skal få til endringer i organisasjoner og effektivt kommunisere som leder, så må du kjenne til disse nettverkene. Jeg tenkte jeg skulle vise noen eksempler fra en fiktiv organisasjon, men med noen typiske nettverk man kan finne. Da kan vi begynne med den formelle biten, og den ser gjerne ut kanskje noe sånn som dette her sånn. Det er et organisasjonskart, og så er det folk på forskjellige nivåer i organisasjonen, og man har rapporteringsveier og ansvarsområder og så videre. Og det er én måte å representere organisasjonen på, men det representerer ikke hele organisasjonen. For i organisasjonen så finnes det subnettverk som forholder seg til hverandre. Disse nettverkene, her er et eksempel, kan basere seg på at man er medlem av en viss gruppe, for eksempel, sånn som det står her, kvinner, som forholder seg til hverandre fordi de er medlem av den gruppen. Litt annet eksempel, kanskje mindre synlig, men dette er et gammelt eksempel, så det er kanskje ikke slik nå lenger, fordi det er ikke så mange som røyker, men røykere kjenner hverandre ofte, fordi man står utenfor bedriften og røyker, og da snakker man jo sammen, og så blir man kjent på tvers av alle mulige funksjoner og organisasjonsdeler. Så er det slik da at man kan kartlegge, gjerne via elektronisk kommunikasjon eller ved å holde elektroniske spørreundersøkelser og spørre folk om for eksempel hvem går du til hvis du trenger hjelp, hvem går du til hvis du skal få gjennom en beslutning i organisasjonen, hvem går du til hvis du trenger å klage på noe. Og da kan man kartlegge under hvilke forhold, hvilke personer får henvendelser. Og da kan man få opp kart av den typen vi ser her sånn. Og da vil man se enkelte roller som dukker opp. Du kan for eksempel se at en person er, altså skal du kommunisere med visse ting inn til en gruppe, sånn som den gruppen vi ser her sånn, så vil det være en person du vil gå gjennom. Den personen er på en måte denne gruppens kontakt med omverdenen, og det kalles på engelsk en gatekeeper, eller en portner, om du vil. Så kan man da innad i grupper finne folk som er sentrale i den gruppen, og da fungerer som et nav. Og det er viktige personer å kunne kommunisere med, og sikre at de får den informasjonen det er snakk om, sånn at man får i gang interaksjon og diskusjon innad i den gruppen, for eksempel. Så kan man også finne at i en del sammenhenger så er det deler av organisasjonen som er helt isolert. Og da, som ofte, enten, altså i en del sammenhenger, står utenfor, og det er viktig å kjenne til at dette finnes. Så ser man da at det å lede en organisasjon, det kan i hvert fall være
en god hjelp å forstå hvilke nettverk som finnes, og også forstå i hvilke sammenhenger man skal bruke hvilke nettverk for å få frem hvilke budskap. Så det jo en av noen av de tingene vi kommer til å diskutere på dette kurset her, sånn at noen spørsmål kan stille seg, rent bortsett fra at vi kommer til å forsøke å kartlegge hvordan nettverk ser ut i din organisasjon. Det jo hvilke nettverk bruker du for hvilket budskap. Hvem partnerne du trenger å bruke for å få adgang til enkelte grupper? I hvilke fora skal du snakke for å få interaksjon hvis du ønsker å adressere en gruppe? Så hvem skal du snakke med da? Og hvis de finnes, hvor de isolerte gruppene, og hvordan kan du knytte dem til resten av organisasjonen? Så det også elektroniske verktøy i mye større grad nå. Facebook, internt i bedrifter, den type ting, men også mange andre former for interaksjon. Og det jo spørsmålet, hvordan kan man bruke disse verktøyene for å få kontakt med nettverkene, eller bygge dem ut, eller forstå hvordan kunnskap beveger seg i bedriften. Alt dette kommer vi til å snakke om på dette kurset. Jeg ser frem til å møte dere der, og mer informasjon finner du på den lenken som står her nede, og der vil du også finne en andre video. Vi ses!